Sand er den største og viktigste råvaren for at kvaliteten på sluttproduktet blir høy. Det finnes store og meget gode sandforekomster lokalt omkring 10 km fra fabrikken. Sand siktes og blandes i riktig korning før den blir lastet opp på bil for levering. Sanden kjøres direkte fra sandtaket og tippes rett opp i innendørs sandsiloer med en samlet kapasitet på 2000 tonn. Forbruket er omkring 250 tonn sand per dag, noe som tilsvarer ca. 8 slike lass per dag. Sement er en annen viktig råvare som leveres i bulk direkte fra fabrikk i Brevik. Forbruket er i overkant av 2 fulle vogntog per dag. For å få farge på takstein tilsettes jernoksid. Fargestoffet er lysekte og lages av blant annet stålavkapp fra den tyske bilindustrien. Hovedfargene er rød og sort. Sand veies opp ved hjelp av transportbaner som er hengt opp i elektroniske vekter. Deretter siktes sanden en siste gang for å ta bort eventuelle fremmedlegemer som har sneket seg inn mellom sandtaket og fabrikken. I blanderiet mikses alle råvarene og blir til betongen som brukes i produksjonen. Styringen av blandeprosessene blir nøye overvåket og er viktig for jevn og god kvalitet fra den ene produksjonen til den andre. Den ferdige betongen transporteres på bånd ned i hallen til maskinen. Formene går på baner og oljes før betongen legges på. Betongen kommer fra blanderiet og ned i maskinen som valser og stryker betongen på formene. Det er en såkalt ekskluderingsprosess. Hastigheten er over 2 stein i sekundet. Ekskluderingen lager i utgangspunktet en lang takstein som i etterkant deles opp i enkeltstein ved hjelp av en kniv som også runder steinen i forkant. Her testes steinen for tykkelse og vekt. Fersk stein kontrolleres 10 ganger per dag. Da kontrolleres vekt, maling, utseende, kutt, lim og spikerhull. Steinen får her et grunnbelegg med maling før herdeprosessen. Steinen blir stablet i hekker og oppbevares i herdekammer. Herdetid i kammeret er minimum 8 timer. 53 000 stein står inne i kammeret til enhver tid. Den ferdig herdede steinen kommer ut av herdekammer og kjørt ut på baner igjen. Steinen blir skilt fra formen, og steinen går til malingsstrøk nummer 2 og pakking. Formene går direkte tilbake til anlegget for en ny runde med oljebehandling og fersk betong. Den ferdige steinen går så til tørking før den blir pakket. Tørkingen foregår på lange baner med vifter som blåser belegget tørt. Langs banen blir det påført limknaster under i nedre kant av steinen for å unngå gnissemerker. Steinen blir stablet til pakker på 6, og et bånd blir lagt rundt hver pakke. 5 slike pakker blir buntet sammen til en remse. 3 remser blir rettet opp på høykant og utgjør et lag på pallen. Et lag blir løftet bort på pallen. De ferdige pallene blir sikret med plast for god stabilitet. Til slutt merkes pallen og produktet er ferdig. Ferdig stein blir kjørt på lager med trøkk. Ferdig stein blir lastet på bil og fraktet ut til kunden.